Hei, takk for sist, og godt nytt år forresten. Tenkte å ta en nærmere titt på villrein nok en gang, og med en litt annen vri, og med en helt annen avslutning enn normalen. Og jeg skal forklare litt nærmere. Jeg oppe på Hardangervidda en gang, eller to, eller tre i løpet av året, for blant annet å sjekke opp villreinbestand i området, og for å forberede reinsjakta. Jeg har selvfølgelig med viltkamera i sekkelokket, som jeg setter igjen i fjellet, langs viltstier, villrein ofte bruker. Jeg setter dem opp i juli og henter dem ned igjen første uka i oktober. I sommer og høst vil jeg si at jeg fikk unike og helt annerledes opptak av villrein på viltkamera. Følg med videre, så ser dere hva som skjer. Nysgjerrig og samtidig meget skeptisk villrein, ser vi. Første gang jeg har sett en sånn reaksjon fra villrein på viltkamera. I tillegg til villrein finnes det også andre arter i høyfjellet, såsom rødrev, som etter hvert dukker opp, og røyskatt. Følg med for å se om dere kan oppdage røyskatten. Og småfugl liker helt klart ikke røyskatt, som dere etter hvert vil se. Så er det reinsjakt, og dyret er på trekk som vi ser. Tåke, lavt skydekke, kuling, regnbyger og vind fra øst, eller østing som vi sier, det er dyrevær her i området. Oversatt betyr dyrevær utsikter for god reinsjakt på denne delen av Hardangervidda. Dyrevær er også nesten uten unntak dårlig vær for oss mennesker. Vi liker oss aller best inne i jakthytta i sånt vær. Men da går den også samtidig glipp av utsikter for reinskjøtt i fryseboksen. Etter to dager med østing er det nesten uten unntak bra med dyr i dette området. Følg med videre. Før vi går videre, minner jeg om headingen på denne videoen, som er reinsjakt på viltkamera. De av dere som titter på nå, som ikke liker jakt, må trykke på stoppknappen nå, og finne en annen YouTube-video å titte på. De av dere som ikke har noe imot jakt, eller jakter selv, bli med videre, for nå skjer ting i rask rekkefølge.
Slaktinga I full gang den, ser vi. Kara sikkert veldig fornøyde etter en vellykka reinsdyrfelling, og jeg har fremdeles vanskelig for å tro at jeg har fått en reell skuddsituasjon på villrein festet på viltkamera. Jeg tenker at Hardangervidda ganske stor. Cirka 8000 kvadratkilometer I areal for å være litt mer spesifikk. Og det ganske mange plasser å sette opp et viltkamera. Og hvor stor sjansen for å få en fellingssituasjon på villrein festet på viltkamera? Jeg vil si at den fraværende. Det større sjans å vinne I lotto. Men her var viltkamera på rett plass til rett tid, for å si det på en annen måte. Rengjøringspersonalet, I form av ravn I dette tilfellet, og som for øvrig meget effektive, var kjapt på plass for å ta seg av slakterestene. De sier ikke nei takk til gratis frokost. Ikke bare ravn, men også rødrev, fjellrev, kongørn og havørn sier heller ikke nei takk til gratis servering. Snøen kom tidlig på vidda I år, 12.9. ser vi, og ble liggende mer eller mindre. I oktober, omtrent da jeg var oppe I fjellet for å ta ned viltkameraene, det brunst og bryllup I reinsfjellet. Etter brunsten setter dyra kompasskursen østover på vidda, mot vinterbeitene, der de nå. Da takker jeg for følge. Hyggelig at dere hadde tid til å bli med på fjelltur for å titte på villrein. Om dere abonnerer på kanalen min, så det gullet godt. Kom gjerne med kommentarer. Eventuelt tommel opp eller tommel ned. Vi ses om ikke alt for lenge.